Fabian er jo supersosial. Supersosial, han vil jo helst være sammen med mennesker hele tiden. Men det var det koselig når du var med hjem til Adrian i går. Det har jeg hørt noe om. Ja. Det er mye gøy. Man tenker jo på det, hvordan det blir fremover i forhold til de guttene. De blir jo eldre og kanskje vokser litt fra Fabian på en måte. Og da at han har den tryggheten i det laget og at de kan møte hverandre på en annen måte er jo kjempebra. Bra, Svein Egil! Håndballhelten er det voksne laget, og det er jo et miljø som har eksistert i ganske mange år. Oi, Martin, må du bevege beina, så blir du spillbar. Her må du følge med, Martin. Du må bevege deg. Du må jobbe. Prøv å krysse her med Martin Jakob. Det er veldig bra. Herlig, Martin! Sånn, ja! Vi ser jo nå hvordan våre utøvere har fått et nettverk. De har fått venner. Og bare i løpet av liksom de siste årene, hvordan de har utviklet seg med at man reiser på turer sammen, man drar og bader sammen, man er ute og spiser pizza sammen. Hvis dette her holder seg, og at det får utviklet seg, og at de får vært de sammen sånn som de har vært nå, så tror jeg det kan være alfa og omega mye for Fabian og hans sosiale liv fremover. I dag er da siste trening for miniheltene før Kristiansand. Nå kommer de! Nå er det passe dere! Ja, det er bra! Kjempebra! Løp, løp, løp! Kom igjen, Nina! Ta igjen! Kjempebra! Vær en liten, liten kjapp drikkepause. Skal vi spille? I need to set my down. Treningen i dag er egentlig viet til at vi skal forberede oss til tur. Og det blir praktisk håndballtrening. Finpusse taktikken for Kristiansand. Det var deilig med litt saft. Ja, det skjønner jeg godt. Nå tror jeg vi skulle spille kamp. Jeg er så skiten. Men du klarer litt det. Hva er det viktigste når vi skal spille håndball, tror du? Ha det gøy. Ja, det er bra. Så vi må prøve å skyte før vi liksom kommer inn i det feltet. Sånn, ja. Oi, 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 oi! Spiller ball. Sånn, ja. Nydelig! Kom igjen, Lars. Se på mål. Ja! Ja da! Nå klarte dere faktisk å spille en hel omgang alene. For det er det vi skal klare til helga, ikke sant? Det er triks. Der, endelig fikk jeg det til. Til slutt så må du... Kaste. Ja, da kaster du. Hardt rett i mål, da. Ja. Veldig mange nye ting. Det kan være bli med til byen, gå på kafé. Veldig mange ting jeg har ikke lyst til. Nei takk, sier han. Skal vi ta en tur til byen? Nei takk. Hyggelig nei takk. Og så er det jo første kampen dere skal spille mot et annet lag. Yes. Mm. Og det er baby. Og så skal vi prøve å møtes nede i resepsjonen der. Senest 16:45. Det som hjelper han er jo at vi forbereder mest mulig og kan fortelle hvor vi skal bo og hva vi skal gjøre og sånn, men der blir det jo mye nytt og mye usikkert. Der er det! Og vi bor der! Åh, er det sant? Og det er TV! Ja, men har vi TV? Skal vi se på noe i kveld? Lysen! Vet du hva? Bra. Ja, hvis du tar på det der i morgen tidlig, da blir jeg rasende. Nå går jeg og tisser, og så må du gjøre deg klar. Du skremmer livet av meg, eller? Ja. Er du klar? Ja. Jeg må bare tisse. Ja.
Altså, jeg vet jo at for noen av spillerne så er dette her skumlere enn for andre. Det er mange som kan ta i et tak og kanskje avlede litt oppmerksomhet og gjøre andre ting hvis det må til. Jeg er ikke sinnet på meg. Nå skal vi få drakter. Så jeg tenker vi bare gjør det sånn at vi kommer opp en og en, ja. Og her er det Theodor, står du på ryggen her, altså. Hæ? Adelina. Vær så god. Så koselig. Da fikk vi enda en klem i da, det er ikke verst. Paraden den begynner klokka fem. Det er cirka fem minutter å gå herfra. Da er vi klare. Jeg tror potensialet for relasjoner i det laget, det er stort fortsatt. Hvordan skal man møte andre som er i litt lik situasjon? Dette blir jo en sånn, litt sånn plattform hvor de kan møtes, og hvor vennskap kan dannes, da. Vi bare sklir inn her. Ja, i dag har vi gått parade. Dere ikke har truffet før, og ta godt vare på de vennene dere har. Vi møtte jo Katrine Lunde. Her er det noen som gleder seg, da! Ja, det tror jeg! Ja, det var veldig gøy å ta bilde med henne. Ja, dagen i dag har jo egentlig gått veldig, veldig bra. Altså, det har vært mange muligheter til at ting ikke skulle gått bra, men jeg synes vi har klart oss veldig flott, og folk er i godt humør. Og så i morgen så vi spiller håndball. Vi spiller og har det gøy, som jeg mener bare. De er fantastiske. Mine heltene skal vinne i morgen. Tjevel? Oi! Så er jo den store ildåpen i morgen da, når vi skal spille kamper. De er større enn oss, og de er eldre enn oss, men det spiller ingen rolle. Hallo.